Her i Tåsen Hageby bor jeg, Solveig Kloppen, og hit har jeg invitert folk jeg nysgjerrig på og fascinert av. Jeg ikke så god til å lage mat, men det har jeg en plan på. Det viktigste at gjestene mine slapper av og gir av seg selv når jeg inviterer til en kveld hjemme hos meg. Velkommen! I dag kommer Venstre-leder Trine Skei Grande og damemagneten med fela, Alexander Rybak. Men min første gjest Else Kåss Furuseth. Hun komiker, programleder og skuespiller. For publikum ble hun først kjent som radiovertinne på P3, og siden som programleder på TV2, der hun også fikk sitt eget talkshow. Else har i tillegg skrevet sin egen teaterforestilling, Kondolerer, som sett av over 40 000, og var med på å gi Else Wenche Foss ærespris. Hei! I en liten jumpsuit! Så koselig! Hei! Jeg har med Martinegaard. Du, ikke vær så Angelina Jolie på hjemmebane. Det fantastisk drakt. Dette her på en måte en vandrepokal. Det et mannebein. Du har jo mannebein. Ja. Men du kan eventuelt gi det til Trine Skei etterpå. Det et mannebein. Så noe vi kaller raushet. Men jeg har på en måte ryddet litt hjemme. Jeg har hatt den i stuen nå i 3 år. Hvor kom den fra? Jeg har fått den av en som heter Rolf Arne. Ja. Ja. Men du, for at du nå tenkte jeg egentlig jeg kunne gitt den til moren min mangler en fot. Nei. Jeg kan le av det, for hun fra Gjestheim. Ja, ja. Men da skal jeg vurdere om jeg skal gi den til Trine Skei Grande. Min andre gjest skuespiller, komponist og musiker Alexander Igarovic Rybak fra Minsk og Nesodden. Den storøyde sjarmøren bergtok ikke bare Norge, men også hele Europa, da han vant og dessuten satte poengrekord i Grand Prix-finalen i 2009 med kjærlighetssangen Fairy Tale. Etter Grand Prix-eventyret har han gitt ut hele 6 album, turnert i både inn- og utland, deltatt i reality-tv og på film, og en ettertraktet fyr både profesjonelt og privat. Ja, der Alexander. Kom. Jeg tar med. Ja, ta med. Hei! Hei. Takk for sist. I like måte, det var i Sochi. Ja, det var det. Og nå det her hjemme hos deg. Nå det på Tåsen. Kloppen Mansion, vil jeg kalle det her. Åh, ja. Hei, så hyggelig å se deg. Så hyggelig å komme på selskap. Så. Med stasj. Ja. Masse mat. Og fiolin. Og fiolin. Plutselig blir jeg invitert til sånn nødfiolin midt på natta. Hender det? Det et annet ord for one night stand? Nødfiolin midt på natta? Nei, vet du det, Else? Ja. Du vet aldri hvor du skal sove. Syke jævel. Kom inn. Det som det ikke så svært. Min, det jo bare 1/4 av huset. Det dobbelt så stor som Barat-Due-musikkinstitutt. Sammenligner du alt med Barat-Due-musikkinstitutt? Ja. Jeg sammenligner alt. Oh, dette er 4 ganger så mye som... Så nå kan jeg ta av meg lua og skjerf. Ja. Vil du ha et glass bobler? En liten, ja, det livets vann. Livets vann, apropos, kan jeg få litt te også? Te? For du, du forkjølet? Ja, men straks jeg får te, så går skravla i gang. Ja, bra. Men du, Alexander, hva det du har med deg i påsen? Det her kylling. Ja. Så du skal lage hovedretten? Ja, men jeg vil ikke røpe for mye ennå. Nei. Vi kan bare begynne med at det kylling. Oi. Så skal vi hakke den opp etter hvert. Oi. Men mer vil jeg ikke røpe. Ah. Men hvor mye mer overraskelse kan det være? Du hakker opp kyllingen, og så det... Ja, så spiser vi den, men det ikke alt. Det er noen... Hemmelige ingredienser. Altså, men det kommer noen effekter på veien. Dette en rett du pleier å forføre damene med? Vi får se. Men dette, for at du har jo et image som en dameglad fyr. Ja. Og damene liker deg. Ja, det var dine ord. Ja, det mine ord. Jeg vil ikke uttale deg om det. Altså, jeg vil ikke uttale meg om damer liker meg. Det kan virke sånn, men altså, jeg skal ikke ha sagt det. Det ikke mitt sitat. Vi selvutnevnt ydmyke i Hviterussland. Mm. Ja. Nå har jeg snakket med dere to vakre jenter så lenge, og så har jeg ikke... tenkte en gang på å spørre om jeg har sånn luesveis etter å ha tatt av meg lua. Har jeg det? Jeg får ikke lyst til å ha luesveis. Du misforstod meg.
Nei, du har ikke lyst. Nei, jeg vil ikke ha det. Nei, du har en nydelig okay. sveis med litt fall i håret. Skal vi begynne å hakke den opp? Yes. Ja. Ja. Vil du hjelpe til? Ja, jeg kan gjøre det hjelp. Kan. Vi kan hakke opp dette her. Men jeg tenkte først bare se at Rybak viser hvordan det gjøres. Ja, ja. For hakke kylling, altså du tenker kjære. Ja. Er det en fordel eller en ulempe å være kjent når man skal sjekke opp damer? Det har jeg aldri prøvd, faktisk. Du har bare blitt sjekket opp? Ja, jeg synes det er veldig dumt å svare. Altså, hvis en jente sier til meg jeg liker musikken din, og den har hjulpet meg masse, ja. Så kan ikke jeg svare med å ligge med henne. Hva har du på deg? Nei. Klar, liksom. Altså, det... Nei, men hvis du sier musikken har hjulpet meg masse, hva har du på deg under buksa di? Ja, det skjønner jeg. Men er det veldig mange damer som sier at musikken har hjulpet deg masse, da? Har hjulpet seg masse? Ja. Det er det. Ja, er det så at du var så overrasket? Nei, ja. Nei, men det er jo ganske men det er hyggelig, da. Men hva slags type kjæreste er det, da? De får virkelig forholdene jeg har hatt. Da har jeg følt meg som mellomstasjon. En mellomstasjon? Ja. Hvordan? At de skjønte etter hvert at de ville ha seg en trygg mann på landet og alt det der. Stakitjær og Volvo, de har funnet noe positivt etter å ha vært sammen med noen som er mer turbulent. Da. Mm. Så jeg har vist dem hva de ikke trenger. De skjønner hva de egentlig trenger. Ja. Det er ganske bra CV da. Spille for barn, vinne Grand Prix, medlemsstasjon for kvinner i alle aldre. For i alle aldre, du er veldig giret på det her. Men du jeg føler enten så føler du at sånn å være single er en sykdom, eller prøver du å sjekke opp Rybak. For det føler jeg blir sykt forhold. Finns det ikke en tredje variant? At det høres fint ut å være single, at du er veldig glad på alle veier på veien til alle som er single? Jeg tenker at man kan ha det helt topp som single. Ja. Det høres jo gøy ut å være en sånn mellomstasjon også. Ja. Det må være ganske mange som på en måte liker musikken din pluss pluss. Og fela, hvis du skjønner. Ja, det er mange damer i 40-årene faktisk, som kommer, jeg vet ikke. Hvor gammel er du? I 40-årene? Ja. Mm. Det er ikke på. Min siste gjest i dag er Venstre-leder og kulturforkjemper Trine Skei Grande. Hun har bakgrunn både som journalist og lærer, men valgte tidlig å gå inn i politikken på heltid. Veien frem som leder i Unge Venstre, parlamentarisk leder i Moderpartiet og til slutt partileder, var langt ifra en selvfølge for Trine, som hadde store lesevansker da hun var liten. Trine er for øvrig veldig glad i katter, og det har jeg tenkt å benytte meg av. Jeg er Trine med Venstre-paraply. Hei! Velkommen hit. Tusen takk. Her. Hallo. Mine damer og herrer. Hallo. Velkommen til dette enkle hjemmet. Ja, det er ikke noe voldsomt, altså. Så hyggelig å se deg. Lige måte. Hei. Hei. Veldig hyggelig. Ja. Kjenner dere hverandre? Han føler at jeg liksom bare følger meg fra han var liten, så jeg føler meg som en gammel dame. Fra hvor liten? Nei, for jeg følger meg mye med Baratue. At du sopet mye på Baratue, ja. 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 Så han er liksom, jeg har følt Baratue mange, mange år. Ja. Det har vært litt sånn min baby å passe Hvorfor på. Hvorfor det? Ja. Baratue er da musikkskolen du har gått på, ikke sant? Mm. Her i Oslo. Sånne institusjoner. Landet Trine blir nevnt ofte der. Så noen institusjoner trenger noen som passer på dem litt. Ja, og du passer på Baratue. High five for det. Men du, for det stemmer det at du har vokst opp, at det var musikkskole hjemme? Jeg har vokst opp i et hjem som var musikkskole, med far som hadde masse elever. Det var et mareritt når du er liten. Og liksom, du, for eksempel, du er 13 år, og du har fri på lørdag. Ja. Men du må være ordentlig kledd og sånn, for huset er fullt av folk. Ja. Så jeg har opplevd alle den der ungdomstida gå i nattkjole halve dagen og sånt. Du kan få lov til å gjøre det her hvis du vil. Jeg må vente meg. Men hvor mange instrumenter har du? Jeg har gitar, og jeg har ukulele, og jeg har... Det siste jeg har kjøpt meg er en sånn skikkelig gammelkjæring ting. Morsomt. Som jeg vokste opp med de gamle damene brukt når vi sang sitar. Åja. Men er det en sitar oppi her nå? Nei, vi skulle ha hatt noe. Nei, det er mye annet. Søren, hva er det for noe oppi her? Nei, det jeg har med i dag er det fineste som man har hjemme fra oss. Det er villaks.
Det er ikke oppdrettslaks, det er villaks. Jeg skal lage noe avokado og noe skjevr inni den røykelaksen. Det hørtes godt ut. Men det vil si at vi må begynne å hakke, må vi det? Ja. Skal vi ta det over fra plata? Han veldig flink til å delegere arbeid. Avokado, det du partileder som gjør det. Men avokadoen skal kuttes i små terninger, og helst ikke moses. Jeg har fått en oppskrift av min bestevenninne, eller to av mine bestevenninner slo seg sammen og fant noe jeg skal lage, og jeg aner ikke helt hvordan dette går. Det kjempeinspirerende. Dette ser jo helt nydelig ut, Trine. Nei, da synes jeg kanskje ikke er så godt vant. Nei, det ikke så godt vant. Og så er det godt med litt sånn chilisaus rundt. Det er jo litt vulgært, men jeg er jo litt vulgær. Innrømmer det. Du slår meg ikke som først og fremst vulgær. Og det var veldig snilt sagt. Da kjenner du meg ikke. Men da kjenner jeg at jeg vil bli enda bedre kjent med deg. Det viste seg, jeg så på det kloppenprogrammet, at Trine Skei er jo skikkelig vulgær. Trine kan sitte der. Else Rybak. Så hyggelig. Velkommen. Tusen takk. Det ser veldig godt ut. Med laks fra Overhalla. Laks fra Overhalla. Det var godt. Når du kommer hjem fra en debatt på TV, hva lager du da? Jeg må ha noe varmt. For roende adrenalinnivå som oftest er oppi her. Er det høyt? Ja. Nei, men når man er i sånne debatter, så er det... Jeg liker jo egentlig ikke det. Jeg synes det morsomt i valgkamp å møte folk, og stå på stand og snakke og med folk. Det virker som du liker det. Ja. Jo, men så når jeg er der, så er det sånn... Du kan liksom... Når du er der, så kan du være... Du kan dritte ut for deg selv, ikke sant? Ja. Ja. Mens du... Eller du kan dritte ut. Men jeg dritter meg ut for 10.000 medlemmer. Ja. Ja. Du føler veldig på ansvaret for Venstres velgere. Ja, for det er masse ting, tulleting jeg kunne ha gjort for meg. Ja. Men som ikke mine medlemmer synes har vært noe kult. Ja. Mens du har litt lyst til å være... Men jeg kan gjerne ha gjort masse tull. Men du gjør litt tull også, for du har fått noen sånne... Jeg er på middag med dere. Ja, vi skal. Men Trine, fordi at du er jo leder av et ganske lite parti, men som har stor makt allikevel. Altså, hvordan... Du må være god på forhandlinger. Ja, egentlig så... Egentlig så er jeg ikke det når det gjelder meg selv, men det er det samme igjen da, når du representerer noen. Så jeg tror for eksempel at jeg ikke har vært så god hvis jeg skulle forhandle min egen lønn. Nei. Er du det? Jeg er elendig. Jeg går inn i møtet, så tenker jeg, nå skal jeg si at nå skal jeg ha like mye som de gutta tjener, for jeg vet at de antagelig tjener mye mer enn meg. Så går jeg på møtet, så hører jeg meg selv si, jeg er bare kjempeglig. Jeg har det så bra på jobben. Jeg får så masse muligheter. Og pengene, vet du hva? For meg er ikke det viktig. Det hører jeg meg selv si. Jeg skulle forhandle lønn, så jeg hadde kalt inn på møte. Så sendte jeg mail, sier sånn, vedgjørende lønn, bare det var jeg stolt over, å ha det som minst emnefeltet på mailen. Og så satt jeg der, og satt liksom økonomisjefen, så satt sjefen min der. Og så tok jeg en sånn serviett, den skulle være sånn kul. Og så bare sånn, tok jeg pen, og så bare, ja, jeg vil gjerne ha høyere lønn, jeg jobbet her så lenge, jeg skal tjene dette. Og så sjefen ned på et servietten og bare, ja, men Else, det er jo det du tjener. Så det viste en, jeg er grisk, to skikkelig rotete, det var det. Det er det du har. Ja, men det er kjempevint da, men da tar jeg lunsj, ja. Det er fint det. Hvordan er du i forhandlinger? Hvis jeg vet at det er noe jeg absolutt ikke vil gjøre. Altså, jeg er jo en klassisk fyllinist som heldigvis vant Grand Prix. Men jeg er fremdeles en klassisk fyllinist, så jeg vil jo, hver gang jeg er på TV, så har jeg jo lyst til å komme med pianist eller orkester og vise klassisk musikk, fordi jeg brenner for at det skal bli mer av det. Men folk inviterer meg bare til å gjøre popsanger og alt det der. Og da kommer jeg med sånn helt umulige forhandlinger. Der sier jeg, ok, enten typ 200 000 for de to popsangene her, eller så gjør jeg det for nesten ingenting. Det du egentlig har lyst til å finne. Ja, for da vet jeg at da har jeg bare... Så får du 200 000 for de popsangene. Ja. Er det smart, altså? Er det det ofte er det? Så du beholder verdigheten, og blir bare rikere, rikere, rikere. Du bare flytter oppover etasjen bak brygget. Ja.
Å, du har katt. Ja, der er Bingo. Kom da, Bingo. Ja, ja, kom da. Skal du hilse på? Vil du ha laks? Se her. Hilse på. Her er Tante Grønn. Hei. Hei. Vil du sitte hos meg? Trine, ja, kan jeg spørre deg om noe? Ja. Når du sitter der med den katten. Ja, nemlig en ting jeg synes er så ubehagelig. Hun skulle at Bingo skulle, vi skulle tatt en ormekur på henne. Skulle tatt ormekur. Kan du hjelpe meg med det? Jeg tror ikke hun kan hjelpe meg med å prøve. Det er fordi at hun er så... Hvis man stikker en bakfra, så vet hun ikke hvem som stakk. Nei, jeg skal ikke ha bakfra. Skal jeg ta i munnen, da? Jo, ok. Ja, ja. Er du klar? Åh, det er bare litt fint. Unnskyld, Bingo. Unnskyld. Nå er du spredt, da. Så må jeg holde igjen munn. Ja. Så holder vi igjen munn. Ja. Takk, Trine. Du, det var veldig greit. Det ble sånn enda mer glad i deg. Det ble sånn Stockholm-syndrom glad i deg. Og skål for en deilig forrett. Og for at ormekuren er tatt. Ja. Skål. Skål. Alt vi kan bidra med for hvert inn. Begge ting veldig kult. Jeg har fått besøk av Trine Skei Grande, Alexander Rybak og Else Kåss Furuseth. Og på kjøkkenet er Elsa og Alexander i full gang med hovedretten. Først, uansett, så må vi ha ris. Og her må du hjelpe meg, Elsa, fordi jeg merker nå at jeg har kjøpt feil ris. Basmati? Ja, og vet du hvordan man lager den? Fordi jeg synes at den beste... Ja, men jeg er ikke så vant til sånn posegreier. Jeg er vant til sånn rist. Har man risen etterpå? Steker risen på den, nei. Men er det koket opp like litt med vatten? Yes. Legg en boiling bag i gryta. La det koke på svak varme ca. 10 minutter. Ta av posen og la vannet renne. Åpne posen med en saks. Spis. Det skal vi klare. Det høres groovy ut, altså. Er det det som er overraskelsen, at det var boiling bag? Nei. Jeg synes du legger deg alt for mye inn i overraskelsen nå. Jan, da Solveig Kloppen. Da er det noe middag på gang her. Nå putrer det fint her. Det er kylling og ris. Kylling og ris. Det eneste jeg kan er egentlig å lage kjøtt og kylling. Men jeg kan lage kylling og kjøtt i all mulig slags former. Men du valgte denne enkleste. Ja, på det. Jeg måtte lære av boiling bag. Hvis man setter på, det er en sånn litt ekstra saus som gir kyllingen ekstra smak. Og det er den her. Er det overraskelsen? Er det surprise? Ja. Det er litt viktig at den er gjennomstekt. Ja, er den stekt? Nei. Jeg gjør sånn, ja. Litt rå kylling har vel ingen tatt skade av noen gang. Hæ? Jeg har stekt den i 20 minutter, da. Åja, ok. Men da... Vi sør nå. Da skal jeg dekke på. Ja, nei, vet du hva? Vi gjør det på Rybak-måten. Og det er at vi setter litt ta på her. Tenk om det er godt. Ja. Tenk om dere liker det. Og jeg er sikker på at jeg elsker det. Det er typisk når tre damer rotter seg sammen mot en mann, så blir det alltid sånn. Å, du liker det egentlig. Ja. Opp med hjelpen, Norge. Ja. Dere er søte rotter. Ja. Kan vi spise deg litt? Ja, skal vi det da? Tusen takk. Vær så god. Men kjære Alexander, dette var kjempegodt. Ja, det er, jeg synes at Onkel Bens saus gir en ekstra smak til kyllingen. Er du enig? Ja, jeg er enig. Ja, det er topp. Ja, kjempegodt. Det er godt, men det er kjempegodt. Og så bra at du må ha unge med klem. Ja, det var veldig godt. Det. Da er det god mann. Skål for Onkel Bens. Jeg har reddet mange, da. Mm. Og Dr. Øtker. Intimsåpe. Det er også redd av veldig mange. Det er redd av veldig mange. Ja, det er det. Men det er doktor Greve. Doktor Øtker, det er pizzaen. Men har du funnet hva han er doktor i? Jeg er doktor i pizza, da. Det var et eller annet. Alexander, hvor mye øvde du på fela da du var liten? Altså, da jeg var liten, så øvde jeg jo 4 timer hver dag. Og jeg trodde at det var helt vanlig, da. Ja. For det, alle barn tror at det familien gjør, det var. Altså, hadde mine foreldre hoppet rundt i kengurudrakter i hagen, så hadde jeg trodd at alle andre gjør det også. For dine foreldre kommer fra Hviterussland. Og ja, og der er det en litt annen disiplin. Begge er musikere. Ja. Mm. Ja. Så jeg husker... Så du protesterte ikke en gang? Nei, ikke før jeg skjønte at foreldrene mine hadde lurt meg. Da jeg så på de andre barna at de ikke måtte øve 3-4 timer hver dag.
Da, men da var de smarte. De ventet med overflod av legoer og sånt til jeg oppdaget at de hadde lurt meg. Så da kom de med... Kjøpte de Lego? Ja, så jeg var aldri misfornøyd. Jeg fikk aldri den der knekken som mange barn får av å øve for mye. Mm. Jeg bare, pluss at da jeg oppdaget at det ikke var vanlig å øve så mye, da var jeg allerede så god på fiolin at det veide opp. Ja. Det var gøy at alle andre barna klappet når jeg spilte, og at jeg kunne noe de ikke kunne. Da. Hvor gammel var det da? Nei, det var noen andre i tredje klasse. Ja. Så... jeg er kjempetakknemlig for foreldrene mine. Det er mange måter å oppdra barna sine på, men for meg så funket det hvordan de gjør. Det var en fin mix av kjærlighet og disiplin. Mm. Men jeg er ikke sikker på om jeg kommer til å gjøre det samme med mine barn. Jeg liker mye mer, den norske metoden, ja. At man bare lar barna eksperimentere på, i sitt eget tempo. Jeg hadde ikke blitt så god som jeg er nå på fiolin hvis jeg hadde hatt den oppveksten, men jeg bare synes at det er jo trivsel foran ambisjon, egentlig. Ja. Spilte du noe instrument? Det er Bingo som spiller piano. Det føltes som åndens makt at det var sånn noe skjedende. Nå så jeg. Det var bare Bingo som spilte piano. Hun har talent. Hva da? Spilte du noe instrument? Ja, det gjorde jeg faktisk. Jeg spilte fiolin. Da jeg så noen på TV som spilte fiolin, og så tenkte jeg at dette her så jo veldig, det så veldig fint ut. Jeg synes det så liksom, veldig imponerende ut. Rett før jeg begynte på skolen, tror jeg. Og så begynte jeg å spille fiolin. Og da, jeg spilte blant annet foran klassen, insisterte på å vise frem. Og da min bestevenn den dag i dag har sagt den først nå hvor dårlig det var. Og så husker jeg var hjemme og øvde på spilte Glade Jul. Bare spilte og spilte og spilte. Og så overhørte jeg at bestemoren min stod i gangen og ringte til faren min på jobben. Så sa han, du må la henne slippe. Det er helt forferdelig. Du må la henne slippe. Det er en kamp. Vi ikke klarer å kjempe. Det var som om det var i krigen, liksom. I krigen mot tonedøvheten, da. Så sluttet jeg. Så begynte jeg korps, hvor det var mer rom for å være tonedøv. Skål for... Skål for i dag. Skål. Onkel Ben. Onkel Ben. Skål. Skål. Går vi rett på desserten? Mm. Kan jeg få lov? Ja, ja, ja. Ikke et sekund for tidlig, hvis du slår meg rett. Skal vi to gå og ordne desserten, da? Ja. Så kan dere få lov til å gå og sette dere der ute. Er det noen som vil ha litt dessert? Wow! Ja, ja, ja. Det er en helt enkel sjokoladebombe. Ja, det er ikke onkel Ben, men det er en enkel tante Else. Der, ja. Det gikk veldig fort å lage. Mm-hmm. Hva er dette? Det er en enkel dessertvin. Ja, men det føler jeg var sånn... Det var litt mye kork i den gloppen. Nei, var det? Mm-hmm. Nei, unnskyld. Nei, det er altså, ikke for å være primpen. Det er ikke dårlig dessertvin, for du svær... Åh, det er såpass, ja. Det var ikke litt korki, det var en korki. Det er så kroppen, da. Så er den borte. Den er borte. Ok, forsyn dere, da. Vær så god. Tøft. Hvor mange stykker er det til hver? Det er... Dette ordnet seg, tror jeg. Har du bare tatt alt du synes er godt? Ja. Oppå en Oreo-kake. Oppå en Oreo-kake? Som jeg kjøpt på Deli Luca. Du måtte si det. Jeg måtte si det. Fordi jeg pleier egentlig å gjøre det late som jeg er bakt til. Men det, hvis man liksom danderer det sånn, så ser det jo på en måte hjemmelaget ut. Det er hjemmelaget, uten tvil. Ja. Ja. Mm. Selv om det er noen bortlagde ting inni den, så er den komposisjonen der må være hjemmelaget. Mm. Det er ganske godt, eller hva? Det var ferdig godt. Og det som hadde toppet dette her nå, hadde jo vært piano og fiolin. Åh, herregud, ja. Ta frem fele, da. Ja, nei, men jeg tenkte du kunne spille litt fele for deg, ja. Nei. Ja, ja, ok, ok. Det er ikke sånn man gjør det. Ja, men det er så lenge siden jeg har vært pedagog, så nå får jeg lyst til å... Ikke sant? Først skal du ha den her. Og så tenk at du flyter. Flyter på vannet. Sånn, ikke sant? Det er at du er helt... Nei, det er helt avslappet. Sånn? Og så tar du haken til venstre. Nei, altså den venstre, andre venstre. Der, ja. Venstre, det var sånn. Ja, ja. Sånn. Og så gjør du sånn med sånn. Nei, det vil jeg ikke. Og så gjør du til slutt ja. Ja, det vil jeg. Så flyter du.
Ja, vi får ta litt sånn impro da. Ja. Ok, bare spill det. Jeg synes han er sunnfullaktig. Jeg er på en måte glede i sorgen. Melankoli, hørte du det? Ja. Det er med de siste kjæresten de har Sander Rybak der. Det er ganske dårlig. Hva er uttrykket gjennom musikken nå? Mine følelser rundt Onkel Ben-måltidet ditt. Oi. Det er ikke en bra følelse. Tenker jeg. Skal ikke alltid skjønne hva verke betyr? Nei. Nå de sterkeste følelsene vekker bare ubehag. Mm. Du, Alexander, vi har jo hatt en nydelig fiolinkonsert allerede, men går det an å få en til? Ja, jøss. Lykke til. Det er jo så fint, jeg føler at det er fint litt sånn, litt sånn gammeldags det, lov å si. Ja. Jeg føler at det er litt sånn klassisk musikk inni dette huset. Ja. Ole Bull. Seterjente søndag. Mm. Oh. Så fint! Rune, du skal rett på middag til Erna. Ja, og så har jeg spist sjokoladekake. For, jeg har ikke spist sjokoladekake, jeg har spist Elses sjokoladekake før. Og du har med litt gjerne, eller? Ja, du vil ha med en doggybær. Ja. Ja, det fell sikkert i god jord til gjengen der. Men, hvilken gjeng er det? Det er meg, og Erna, og Siv og Knut Aril. Vi spiser middag med jevne mellomrom, og det heter for 5C. 5C? Fordi det er avtale, samarbeidsavtalens punkt 5C, sier at vi skal spise middag med jevne mellomrom. Så det heter 5C-middag. Jeg får lyst til å sende meg en doggybag til, Erna. Ja, jeg kan ikke ha med. Liten sånn, liksom. Jeg skal hente henne. Eller, nå er det bare å forsyne seg, da. Ikke sant? Vel, da. Se her. Det er sånn, du kommer til middag og skal få, forhandle og ha respekt, liksom. Så kommer du med noen kakerester i. Altså, sånn. Det er unna kveldstre, det der. Se at det er fra dere. Men vi skal sende deg. Vet du, du må få med deg tingene, da. Ja. Denne, som jeg er sikker på at Erna og Siv kommer til å bli suksess. Kjempeglad for. Trine, jeg har en annen ting. Kan du ta med den nå, da? For det er jo sikkert Siv. Også til Erna? Ja. Ja. Tror du hun trenger mannen med? Nei, men du kan ta den med. Til hjem til gamlebyen. Du kan si den til Siv. Men til Siv, ja! Det skal jeg huske. Ja. Siv trenger mannen med. Det er veldig lett å trene. Du bærer den masse. Du bærer den som en liten veske, sånn. Liksom sånn. Det ser litt gangster ut. Lett å lede, liksom. Du er kjempegrei. Tusen takk. Ha det! Morna. Ha det gøy! Takk og takk! Ha det! Det er bra. Da var det oss. Yes. Yes. Dere, dette har vært utrolig hyggelig. Det har det. Skål. Skål. Og før... Ternekast. Skål. Ternekast. Ternekast. Er det 5+? Ja. Men jeg har noe før dere går til deg, fordi at man... Siden du hadde med en...
Else, bare en liten gave. Nei. Som du kan ta med hjem. Det er, det er nydelig. Det er perfekt. I, i treromsen er det nydelig. Hvor lupen skal være i gangen. Ja. Fantastisk. Usminket. Ja. Ja. Og så fantastisk uttrykk også. Men Alexander, nå ser jeg at du blir skuffet. Et lite øyeblikk. Jo, hva skal han få da? Ja, vent da. Må han få noe annet da? Ja, bare en liten, liten gang nei! Til deg. Nei! Mener du det? Da vil jeg bytte! Nei, det går ikke an. Er det god for å smile? Du, tusen takk. Du kunne ikke vært litt større. Ja. Åh! Du har jo ikke forandret deg i det hele tatt. Det hørte jeg en løy. Du har ikke forandret deg i det hele tatt. Men du, der hadde du noe. Jeg vil si at det er vant til Rybak. Han har jo, der har du jo på en liten mikke. Ja, det gjorde du for lengst. Mm. Mm. Du vant meg da du var i programleder Idol. Det var vanskelig å holde fokus. Nei, skål da, dere. Hørte du hva sa for? Skål, sier jeg. Idol, kan jeg få noe mer? Kan jeg få en ting til? Kan jeg få en ting til? Vent da. En ting til, da. Ja. Jeg må ta noe som betyr noe, da. Ja. Da blir familien sint når de kommer hjem. Å, fy søren! Din helt egen fin graftegning fra Idol-perioden. Det er nydelig. Det har vært en fantastisk kveld, Solveig. Det var nydelig. Du fikk bildet av mannen, da. Gudbin. Kjartan. Han er en veldig anerkjent type. Journalist. Dagblad. Nydelig. Fy søren. Nå angrer nok Trine på at du dro litt tidlig. Skål, gjengen. Dette må jeg gjøre oftere. Mm. Så ble det enda en dame på Alexander som av og til føler seg som en mellomstasjon for jentene han møter. Det er i så fall en stasjon der det spilles mye fin musikk. Noe Else så til å sette pris på da hun prøvde å gjenopplive gamle barndomskunster. Om bestemoren henne syns det ble noe særlig bedre denne gangen, det får vi ikke vite. Men vi håper i alle fall Elses pappa ble glad for at vi tok grep med det der forbrukslånet hennes. Trine ser jeg ikke for meg ha mye rot i økonomien, med tanke på at hun har systematisert sine nesten 4000 bøker i et privat kartotek på mobilen. Et imponerende system fra en imponerende dame, som ikke er redd for hverken dysleksi eller ormekurer. Så får vi håpe måltidet med Erna og gjengen ble bra, selv om jeg tviler på at en statsministermiddag kan måle seg med den kvelden vi har hatt.